Hei, for en flott bil du har. Er den ny? Hei, ja, jeg kjøpte den for 2 uker siden. Så gøy. Er det en elbil? Ja, dette er min første elbil. Hva slags merke er det? Det er en Nissan Leaf. Den ser veldig moderne ut. Takk, jeg liker designet og fargen. Hvordan er det å kjøre elbil? Det er stille og veldig behagelig. Merker du stor forskjell fra en vanlig bensinbil? Ja, absolutt. Denne bilen bråker mye mindre. Hvor lang rekkevidde har den? Jeg kan kjøre omtrent 300 kilometer før jeg må lade. Det høres bra ut. Tar det lang tid å lade? På hurtigladestasjon tar det ca. 40 minutter. Kan du lade hjemme også? Ja, jeg har installert en lader i garasjen. Er det billigere enn å fylle bensin? Ja, strøm er mye billigere enn bensin. Fint. Må du ofte på verksted? Nei, elbiler trenger mindre service enn bensinbiler. Sparer du penger på det? Ja, jeg bruker mindre penger på verksted nå. Hvordan går det hvis du vil reise langt? Det finnes mange ladestasjoner langs veien nå. Tenker du på miljøet også? Ja, jeg vil slippe ut mindre CO2. Det er bra for fremtiden. Jeg er enig, vi må ta vare på miljøet. Har du hatt noen problemer med bilen? Nei, den fungerer veldig bra. Så spennende. Kanskje jeg også skal kjøpe elbil. Det anbefaler jeg. Jeg er veldig fornøyd. Takk for at du delte erfaringene dine. Bare hyggelig, Anne. Ha en fin dag. Du også, Erik. Vi ses snart. Hei, Ingrid. Kan vi snakke litt sammen? Ja, pappa. Hva vil du snakke om? Jeg vet at du ikke fikk diplomet ditt i år. Nei, jeg gjorde dessverre ikke det. Hvordan har du det med det, jenta mi? Jeg er litt trist. Jeg jobbet veldig hardt. Det forstår jeg godt. Du prøvde virkelig. Ja, jeg leste mye hver kveld og gjorde mitt beste. Noen ganger er ikke innsatsen nok, dessverre. Jeg vet. Jeg føler meg litt skuffet nå. Det er helt normalt å kjenne det sånn. Hva tenker du å gjøre videre, Ingrid? Jeg vil kanskje prøve igjen neste år. Eller finne en jobb her i Oslo for en stund. Begge er gode ideer. Du har tid til å bestemme deg. Takk, pappa. Det er fint å høre. Du vet at mamma og jeg er stolte av deg uansett. Takk, det betyr mye for meg. Kan jeg hjelpe deg med noe nå? Jeg trenger kanskje litt hjelp med motivasjon. Det klarer vi sammen. Vil du ha litt varm sjokolade? Ja, gjerne. Det høres koselig ut. Skal jeg sette på vannkokeren? Ja, det kan du gjøre. Jeg kan finne kopper. Bra, Ingrid. Vi er et godt team. Jeg liker å sitte sånn med deg på kjøkkenet. Det synes jeg også. Her kan vi alltid snakke rolig. Noen ganger savner jeg bestemor også. Ja, hun var flink til å lytte og gi råd. Jeg håper hun ville vært stolt av meg. Det er jeg sikker på, Ingrid. Takk for at du lytter, pappa. Alltid, jenta mi. Vi klarer dette sammen. Hei, Per, kan jeg sitte litt her med deg? Selvfølgelig, Ingrid. Hvordan går det med deg i dag? Det går sånn passe. Jeg tenker mye på barndommen min. Å, hva tenker du på da? Jeg hadde en vanskelig oppvekst i Tromsø. Det var sikkert tøft. Hva var vanskelig for deg? Foreldrene mine kranglet mye, og jeg følte meg ofte alene. Det må ha vært veldig hardt for deg. Ja, det var mange triste dager.
Jeg følte meg usynlig. Snakket du med noen om det da du var liten? Nei, jeg turte ikke å si noe til noen. Jeg har en storesøster, men hun flyttet tidlig hjemmefra. Det er vondt å høre. Hvordan har det preget deg? Jeg blir fort redd når folk krangler nå. Forstår det. Har du noen gode minner fra barndommen? Litt. Jeg likte å gå tur med bestefar i fjellet. Det høres fint ut. Er det noe fra Tromsø du savner? Midnattssolen. Jeg savner å se lyset hele natten. Ja, det er spesielt der oppe. Besøker du ofte familien din? Nei, bare en gang i året. Det er vanskelig å møtes. Jeg har alltid vært nysgjerrig på livet i nord. Folk hjelper hverandre mer der, syns jeg. Det er fint å høre. Jeg kan høre på deg hvis du vil snakke. Takk, Per. Det hjelper faktisk mye å snakke om det. Det er godt å vite. Du er aldri alene, Ingrid. Noen ganger glemmer jeg det. Jeg er glad for at du bor her. Vi naboer må ta vare på hverandre. Ja, det er viktig. Jeg setter pris på vennskapet vårt. Det gjør jeg også. Vi kan alltid ta en kopp kaffe sammen. Gjerne. Kanskje jeg lager boller neste gang. Det hadde vært hyggelig. Skal vi møtes her i morgen også? Ja, det vil jeg gjerne. Takk for at du lytter, Per. Alltid, Ingrid. Ha en fin dag videre. Hei, Johannes, kan vi snakke litt? Selvfølgelig, Ingrid. Hva tenker du på? Jeg har problemer med å snakke med mamma. Hun virker så fjern for tiden. Har du prøvd å ringe henne? Ja, men hun svarer nesten aldri. Hun har sikkert mye å tenke på. Kanskje, men jeg føler meg litt utenfor. Når snakket dere sist sammen? Forrige uke, tror jeg. Samtalen var kort. Har dere vært uenige om noe? Nei, ikke egentlig. Jeg vet ikke hvorfor hun er så stille. Kanskje hun trenger litt tid alene. Men jeg vil være der for henne. Det er bra av deg, Ingrid. Kanskje du kan skrive et brev? Et brev? Det har jeg ikke tenkt på før. Hun liker å lese brev, husker du? Ja, da vi bodde i Bergen, sendte jeg ofte brev. Det gjorde henne alltid glad. Du har rett. Jeg kan prøve det igjen. Hva vil du skrive til henne? At jeg savner henne og håper hun har det bra. Det er fint, Ingrid. Mamma setter nok pris på det. Jeg håper det. Jeg vil ikke miste kontakten. Bare vær tålmodig. Alt ordner seg. Takk, Johannes. Det hjelper å snakke med deg. Bare hyggelig, søster. Familien er viktig. Ser du ofte på de gamle bildene her? Ja, jeg liker å minnes gode øyeblikk. Det minner meg om hvor mye vi betyr for hverandre. Vi må ta vare på hverandre, Ingrid. Det vil jeg alltid gjøre. Takk for at du lytter. Det er koselig å sitte her sammen, Erik. Ja, mamma, jeg liker å besøke deg. Tiden går så fort. Jeg føler meg eldre hver dag. Du ser fortsatt ung ut, syns jeg. Takk, men kroppen min sier noe annet. Jeg merker at jeg blir fortere sliten nå. Er det noe jeg kan hjelpe deg med hjemme? Du er snill. Jeg klarer meg, men noen ganger er det tungt. Jeg kan ta ut søpla for deg neste gang jeg er her. Det hadde vært fint. Ledd og knær verker litt. Hviler du nok? Det er viktig når man blir eldre. Ja, jeg prøver å sove 8 timer hver natt. Men noen ganger våkner jeg veldig tidlig. Det gjør bestemor også. Hun står alltid opp 6:00. Haha, det er visst vanlig hos eldre folk.
Tenker du mye på alderdommen? Noen ganger, jeg savner å være ung og sterk. Men jeg er også glad for alt jeg har opplevd. Du har mange fine minner, mamma. Ja, spesielt med deg, jeg husker da du var liten. Vi dro ofte til sjøen om sommeren. Det var gode tider, jeg er stolt av deg, Erik. Takk, mamma. Jeg er glad for at vi fortsatt kan prate sånn. Ja, det betyr mye for meg. Jeg liker å høre på rådene dine. Er det noe du lurer på om å bli voksen? Blir man egentlig klokere med årene? Litt, kanskje, men jeg gjør fortsatt feil. Det er fint å høre, da trenger jeg ikke være perfekt. Ingen er perfekt, vi lærer hele livet. Vil du ha mer te, mamma? Veldig gjerne, takk, Erik. Husker du den dagen vi var i Frognerparken, Jonas? Ja, Marie, jeg husker det godt. Mamma tok oss med dit. Det var så solrikt den dagen, jeg følte meg så glad. Jeg var litt redd, faktisk. Så mange folk overalt. Å, virkelig? Jeg trodde du koste deg like mye som meg. Nei, jeg var sjenert og holdt meg nær deg hele tiden. Jeg likte spesielt godt å mate endene sammen med deg. Du ga dem alltid litt for mye brød, husker du? He-he, ja. Jeg trodde de var sultne hele tiden. Mamma ropte på oss så vi ikke skulle forsvinne. Vi løp etter den røde ballen på stien. Jeg snublet og falt og fikk hull på buksa. Ja, du begynte å gråte, jeg følte meg modig da. Jeg hjalp deg opp og vi lo etterpå. Jeg trodde alle så på meg, det var så pinlig. For meg var det morsomt. En fin søskenopplevelse. Det ble bedre da vi kjøpte is på kaféen. Jordbæris, min favoritt. Hva valgte du igjen? Jeg valgte sjokoladis, selvfølgelig. Du ville alltid ha litt av min, husker du? Selvfølgelig, sjokoladis er jo best. Jeg trodde du syntes det var en perfekt dag. Det var koselig, men jeg var mest stille hele tiden. Jeg hadde ønsket å være mer modig som deg. Jeg så alltid opp til deg selv om du var stille. Du var snill og delte alt med meg. Jeg likte å passe på deg, storesøster. Så rart at vi husker den dagen så forskjellig. Ja, men det gjør minnet enda mer spesielt. Det er godt å snakke sammen om gamle dager. Jeg føler meg nærmere deg nå, Marie. La oss ta en tur hit igjen en dag. Ja, det vil jeg gjerne, kanskje med våre barn. Hei, hvor skal vi i dag? Hei, jeg skal til Storgata 15, takk. Ikke noe problem, du vet, det er mye trafikk nå. Ja, det merker jeg alltid på denne tiden. Rush-trafikken i Oslo begynner 4:00. Er det alltid så mye kø her? Ja, nesten hver dag, spesielt rundt sentrum. Det tar ofte veldig lang tid å komme fram. Ja, jeg må ofte ta omveier. Hva liker du best med å kjøre taxi? Jeg liker å møte forskjellige mennesker. Ingen dager er like. Kjører du alltid i Oslo? Ja, mest i Oslo, men noen ganger til Bærum. Har du kjørt lenge i dag? Ja, jeg startet 7:00 i morges. Wow, det er tidlig. Er du ikke sliten? Litt, men jeg liker jobben min. Hva gjør du for å slappe av i køen? Jeg hører ofte på radio eller på musikk. Noen ganger snakker jeg med passasjerene. Det er hyggelig å prate litt. Ja, det gjør tiden i trafikken lettere. Kjenner du mange snarveier i byen? Ja, jeg kjenner noen små gater og veier.
Det er bra, jeg håper vi ikke blir så forsinket. Jeg prøver mitt beste, vi kommer snart fram. Bor du også i Oslo? Nei, jeg bor i Lillestrøm, litt utenfor byen. Det er sikkert roligere der enn i sentrum. Ja, det er roligere, særlig på kvelden. Nå beveger køen seg litt igjen. Ja, vi nærmer oss Storgata. Du ser litt trist ut, Erik. Går det bra med deg? Jeg vet ikke, mamma, jeg er bare litt usikker. Hva tenker du på? Jeg vet ikke hva jeg vil gjøre med livet mitt. Det er helt normalt å være usikker noen ganger, vet du. Alle vennene mine har planer, jeg føler meg litt bak. Du trenger ikke å sammenligne deg med andre, Erik. Jeg prøver, men det er vanskelig. Hva liker du å gjøre? Kanskje vi kan snakke om det. Jeg liker å tegne, og jeg liker å være ute i naturen. Du er veldig flink til å tegne, det vet du. Tusen takk, mamma. Kanskje jeg kan studere design. Design høres spennende ut. Oslo har gode skoler for det. Ja, men jeg vet ikke om jeg er flink nok. Du må tro på deg selv. Alle starter et sted. Vil du besøke skoler sammen med meg en dag? Det hadde vært fint. Jeg blir litt nervøs alene. Ingen grunn til å være nervøs. Vi tar det steg for steg. Kanskje jeg kan ta et kurs først, bare for å prøve. Det er en god idé. Små steg er ofte best. Du gir alltid gode råd, mamma. Takk, Erik. Jeg vil bare at du skal være lykkelig. Jeg er glad for at vi kan snakke sammen. Det er viktig å snakke om følelser. Naturen her er så rolig. Det hjelper meg å tenke. Kanskje en jobb ute som guide kan være noe for deg. Kanskje. Jeg liker å vise folk fine steder. Du har mange muligheter, Erik. Ikke vær redd for å prøve. Jeg skal prøve å være mer positiv. Det er bra, du har tid til å finne ut av ting. Jeg føler meg litt bedre nå, tusen takk. Bare hyggelig, jeg er alltid her for deg. Skal vi gå og kjøpe en is etterpå? Hei, Harald, så fint å se deg her i gaten. Hei, Ingrid. Ja, det er lenge siden sist. Jeg ser du ser deg rundt. Kjenner du deg igjen? Nei, nesten ikke. Alt har forandret seg så mye. Jeg er enig. Nabolaget er helt annerledes nå. Husker du den gamle kafeen på hjørnet? Ja, den var min favoritt. Nå er det en ny butikk der. Ja, de selger klær der nå. Veldig moderne. Jeg likte den gamle kafeen, den hadde sjarm. Samme her. Det var alltid hyggelig å sitte ute. Trærne foran huset mitt er også borte. Ja, det kom nye leiligheter der for et år siden. Har du sett det nye bakeriet ved siden av supermarkedet? Ja, jeg var innom i går. De har gode boller. Det er fint med et bakeri, men stemningen er annerledes. Alt er litt mer travelt her nå, syns jeg. Det var roligere før, færre biler og folk. Barna kunne leke trygt i gatene den gangen. Ja, og naboene kjente hverandre bedre. Jeg savner fellesskapet vi hadde den gangen. Men det er også spennende med nye ting. Sant, de nye restaurantene har god mat. Har du prøvd den italienske restauranten? Ikke ennå, men jeg har hørt mye bra om den. Da må vi gå dit sammen en dag. Det hadde vært hyggelig, jeg gleder meg allerede. Selv om alt forandrer seg, er det godt å treffes her. Ja, gamle venner gjør nabolaget ekstra spesielt. Vi må ta vare på minnene våre.
Absolutt, og kanskje lage noen nye minner også. Det syns jeg. Takk for praten, Harald. Takk selv, Ingrid, vi ses snart igjen. Julie, kan jeg snakke litt med deg? Ja, pappa, hva er det? Jeg har tenkt mye på noe i det siste. Hva har du tenkt på? Jeg angrer på at jeg ikke var mer med deg da du var liten. Å, pappa, hvorfor sier du det nå? Jeg ser på barnebildene dine fra Bergen, og jeg savner det. Jeg jobbet så mye, jeg var ofte sliten når jeg kom hjem. Ja, jeg husker du kom sent hjem fra jobben. Jeg gikk glipp av mange viktige øyeblikk med deg. Jeg har savnet deg noen ganger, det er sant. Det gjør vondt å vite det nå som du er voksen. Men pappa, jeg vet at du gjorde ditt beste. Tiden gikk så fort, nå er du voksen. Ja, og vi kan fortsatt lage gode minner sammen. Det vil jeg gjerne. Jeg vil være mer til stede nå. Vi kan dra på tur sammen eller lage middag her. Det hadde vært koselig, Julie. Jeg liker å være sammen med deg selv nå. Det betyr mye for meg å høre, virkelig. Jeg skulle ønske jeg kunne gå tilbake i tid. Jeg forstår, jeg har også tenkt på det av og til. Men vi kan starte på nytt nå, pappa. Takk, Julie. Det gir meg håp og glede. Det er aldri for sent å vise kjærlighet. Jeg er veldig stolt av den du har blitt. Takk, pappa, det betyr mye for meg å høre. Skal vi se en film sammen i kveld? Ja, kan vi se noe fra barndommen min? Det kan vi. Kanskje Reisen til julestjernen. Perfekt, jeg lager popcorn til oss. Da har vi en hyggelig kveld sammen. Ja, pappa, jeg gleder meg.